Velkommen til et nytt forum i dag. Vi har fått en gjest i studio som heter Kenneth Jacobsen. Velkommen skal du være. Takk for det. Han har vært, han er og han har vært misjonær i Ukraina. Og det er jo et land som er absolutt på nyhetene for tiden. Så vi tenkte at vi skulle få et lite dypdykk i Ukraina fra en litt annen synsvinkel enn det du får i NRK. Velkommen i alle fall. Misjonær. Hvordan ble du misjonær? Ja. Hva er profesjonen din? Hva er, er du utdannet misjonær, eller har du jobbet sånn? Jeg har gått litt på misjonshøyskolen, ja. Men, men nå jobber jeg som tømrer. Oh. Ja, da. Altså, Not so Jesus. Men, ja, motsatt vei da. Ja. Men dette med misjon, det er noe som jeg leier på hjertet mitt helt siden jeg var bitteliten, egentlig. Okay. Og alltid, jeg drømte alltid om å bli misjonær. Jeg drømte ikke om å bli tømrer når jeg skulle bli voksen. Og jeg har jo en misjonær i meg fremdeles da. Ja. Så du anser deg ikke som misjonær nå? Nei, ikke i den forstand. Nei. Men du reiser på misjonsturer? Det gjør jeg. Det er ikke lenge siden jeg var på noen misjonsturer. Så det kommer jeg alltid til å gjøre. Og kanskje vi kommer til å reise ut igjen med meg og kona og etter hvert da. Ja, på fast basis. Ja, for dere var i Ukraina som familie, og din kone heter Svanhild Jacobsen. Så dere var der. Hvor lenge var dere i Ukraina? Vi var cirka 9 år. Fra 96 til 2005. Så da kan dere språk og alt da? Ja, vi snakker russisk. Ja, russisk? Ja, for det her, selv om vi var i Ukraina, og ukrainsk er hovedmålet der, så snakker de fleste russisk i den delen av Ukraina som vi bodde i. Akkurat. Så det var mest praktisk da, å lære det. Og det gikk bra? Det var vanskelig. Og, kanskje de norske de synes det er veldig god i russisk. Da, men jeg er ikke sikker på om russerne og ukrainerne synes det er like god. Da, men vi klarer oss nå. Klart, ja. Altså. Så du hadde med kone og eventuelt barn til Ukraina i 9 år? Ja, vi reiste ned med oss Svanhild i 96, og så kom barna etter hvert. Da. Mens vi var der nede. Født i Ukraina? Nei, vi tog en tur til Norge, ja. Og så var det nede igjen noen uker etter de var født. Så de første elevene hadde det i Ukraina, og den eldste han gikk et par år på skole der nede. Ja. Ja. Hvordan var livet som misjonær? Hva gjorde dere? Det er gøy å være misjonær. Og spennende. Så vi hadde det veldig fint. Det går an til å bli misjonær etter at du er blitt pensjonist. Også. Jeg har tenkt på det. Ja, ja. Ja. Det er helt sikkert. Kommer tid, kommer råd. Ja, ja da. Så en tenker jo kanskje at det å være misjonær er noe sånn veldig spesielt, da. Men det blir en hverdag, og du blir fort vant til å være misjonær, for å si det sånn. Da. Så vi var jo involvert i å starte bibelskole der nede, eller misjonærskole egentlig, pionerskole for ukrainere som skulle gå ut og plante nybrottsarbeid i det området vi var i. Og så var vi opptatt med menighetsplanting. Akkurat. Og finansiert var dere fra Norge? Ja, vi fikk støtte fra Norge. Ja. Ja. Hvordan var levestandarden i Ukraina? Var det veldig fattigslig i forhold til her hjemme? Ja, det var veldig annerledes, for å si det sånn. Ja, hva lærte dere av da? Var dere veldig fornøyde når dere kom hjem, eller fikk dere avsmak på sånn som var hjemme? Og når dere kom tilbake igjen, var det helt trøstesløst. Jeg har vært i Moldova, jeg har vært i Østeuropa, ja. Men jeg har aldri vært i Ukraina. Hvordan føltes det? Altså, det å takke Gud for maten, det fikk en ny dimensjon for meg etter jeg hadde bodd en tid i Ukraina. Ja. For her blir det nesten sånn, det avleggs å takke Gud for maten da. Hvorfor skal vi det? Liksom? Men da så jeg jo at det var ikke noe selvfølge å gå mett ifra bordet alltid der nede. Og, mens vi spiste frokost, så vi av og til at det var folk rett utenfor vinduet da, som gikk i søppelkonteiner og lette etter mat. Dorka-konteiner? Ja, så det var en felleskonteiner som stod rett utenfor oss. Ja. Og det gjør noe med en da. Og, vi følte oss veldig rike. Selv om vi kanskje ikke hadde så mye som nordmenn flest da, i den tiden vi var der, så følte vi oss veldig privilegierte, da, fordi at vi hadde nok og mer enn nok. Ja. Og det var jo litt sånn sjokk noen ganger å komme hjem litt før jul og se det som pågår her. Da, den overfloden som er uten grense. Ja. Sånn, så på den ene siden er du veldig takknemlig for at du kom fra et sånt land. Da. Ja, det er jo en velsignelse å ha
rikelig òg. Ja, visst er det. Iallfall hvis du lærer å dele. Ja, akkurat. Og være takknemlig for det. Ja. Og ikke ta det som noe selvfølge, for det er det som litt kan skje når du får det hele tiden, da. Men på grunn av den tiden vi var der ute, så lærte den å sette mer pris på. Til og med en varm dusj satte den pris på, for det, den aller første tiden der, da var det ikke varmt vann og sånt, den for halve året, og, ikke sant? Halve året? Ja. Altså om vinteren også? De skrudde på varmt vannet når de kom ut i oktober og sånt, da. Så da fikk vi varm dusj, og da var det feiring, holdt jeg på å si. Så etter hvert så fikk vi ordne oss sånn, så vi fikk varmt vann hele tiden. Ja. Men mange sånne små detaljer som vi tar som en selvfølge her, det var ikke selvfølge for deg der nede. Nei. Bodde dere i et bra hus? Ja, vi bodde jo litt forskjellige plasser i løpet av de nye årene vi var der. Da. Ja, og hvilken by? Det var i Kharkiv, helt øst i Ukraina. Ja, det er så heter Kharkov på russisk og ja. Kharkiv på ukrainsk. Ja. Ja, lære litt om Ukraina i disse dager. Ja. Men dere bodde i forskjellige sorter hus. Bodde dere i sånne typiske russiske blokker ja. Som ser forferdelige ut? De ser ut som et takras. Ja, ja, vi hadde noe ganske greit da. Vi bodde ja. I tre forskjellige leiligheter. På slutten så kjøpte vi oss en leilighet og innredde den sånn som vi ville, og den ble kanskje litt norsk. Det var noen som kom på besøk, de kalte det for Little Norway. Så, ja, så det var litt annerledes. Vi har den ennå, ja. Så når vi er på besøk der nede, så har vi en plass å gå og sånt da. Det er noen ukrainere som bor der til vanlig, men når vi kommer ned, så flytter de hjem til foreldrene da, mens vi er der. La meg spørre deg en ting. Er russere og ukrainere egentlig samme folkeslag? Ja, hadde du spurt en ukrainer om det, så ville han vært veldig uenig, tror jeg. Da hadde jeg hatt rømt rommet. Nei, det er ikke Nei. Sånn. Det er mye vennskap mellom ukrainer og russere, men, men det er to forskjellige folkeslag, og vi merker jo at det er en litt forskjellig lunde på dem. Ok. Sånn. Ja, hvor leis? Nei, hva skal jeg si? Altså, ukraineren er veldig... varmhjertet og gjestfrie. Nå sier jeg ikke det at ikke russerne er det, altså, men det er veldig myke. Okay. Så i forhold til tro og kristendom, så tror jeg en kan si at de er mer mottagelige og mer myke. Ja, er det åpenhet for kristendommen dersom du har vært som misjonær? Ja, det synes jeg absolutt. Da. Nå er den delen av landet mer kjent for å være mer sånn ateistisk, sovjetisk preget da, fremdeles. Vel. Sånn så, i Vest-Ukraina så er det veldig religiøst, og det er masse katolikker og ortodoxe kristne. Det er det, for så vidt ortodoxe kristne er det også i Kharkov, men de var nok med, det var flere såkalte ateister der, men veldig åpne egentlig for evangeliet. Akkurat. Ja, altså, i sovjettiden så var det jo nesten ingen i hele Sovjet som sa at de trodde på Gud, 10%. Og det var bare bestemødrene igjen som trodde på Gud, babuska. Mm-hmm. Mens nå er det 90% som sier at vi tror på Gud. Avspeiler dette seg egentlig i Ukraina også? Ja, det er nok flere i dag som vil bekjennes til en kristen tro enn før da. Ja. Jeg tror jo kanskje det var en allmenn tro før også, men han var mer skjult, og de vågte ikke å stå frem og si at de trodde, for at de kunne bli straffet på grunn av det. Ja. Og det var ikke populært, eller det var liksom ikke inne og skulle tro på Gud. Da. Så, men det er jo, den ortodoxe kirken, den har jo blomstret veldig etter at jernteppet falt. Da. Ok, så den har blomstret. Men du har ikke vært i den ortodoxe kirken, du har vært i pinsevennene, tenker jeg, eller frie, de frie, en fri evangelisk forkynnelse. Hvilken sort menighet er det dere egentlig samarbeider med? Ja, da vi kom ned der, så hadde vi ingen kjente der i utgangspunktet. Da. Så vi måtte bare finne ut av ting og sånn, så fikk vi noen kontakter. Hadde ingen kontakter når dere reiste? Nei, vi hadde noen kontakter i Vest-Ukraina. Ja. Men først reiste vi til Vest-Ukraina, men vi visste hele tiden at det var ikke der vi skulle bli. For der var det veldig masse misjon og misjonsarbeid fra før. Da. Uh-huh. Men så viste de oss at i den delen av Ukraina, i Øst-Ukraina, så var det nesten ikke misjonære i det hele tatt. Og det var noe som traff oss der, og vi ville reise der og opplevde at Gud ledde oss til den byen. Da. Så der fant vi etter hvert en menighet å samarbeide, en veldig fin menighet. Ja, så det var en menighet i byen? Ja, det var flere menigheter. Men
vi kjente ikke til dem da fra før. Akkurat. Sånn så, men den menigheten vi samarbeider med nå, den heter Kharkov Kristne Senter. Eller Kristne Kirke. Ja, hva kunne dere gjøre for deg? Nei, det var vel like mye av det som kunne gjøre noe for oss, tenker jeg. Vi synes jo det er veldig viktig når man reiser ut, at man finner lokale kristne å samarbeide med. Da. Ja. For selvfølgelig så kunne vi ha satt i gang og fått støtte fra Norge og gjort noe på egen hånd helt alene, men da er jeg ikke sikker på om det hadde bestått noe i dag, for det arbeidet vi begynte der det består i dag, takket være den lokale menigheten, eller den store menigheten som vi samarbeider med der nede. Og dere begynte i en bibelskole? Ja, blant annet, ja. Og en menighet. Og en menighet. Mm. I samarbeid med deg? Ja. Og hvor stor er den menigheten i dag? Den hovedmenigheten som vi samarbeider med, den er på 3000 pluss. De teller ikke medlemmer sånn som vi gjør i Norge, da, så, men det er opp til 3000 på et søndagsmøte. Eller de har fem møter i løpet av helgen, da. Ja. To på lørdag og tre på søndag. Så det er masse folk som kommer der. Ja. Er det masse ungdom også? Ja, ganske masse. Ja. Det er det. Ja. Så et av de fem møtene det er et rent ungdomsmøte nesten. Ja. Mm. Ja. Så, også, hvilket arbeid har de for øvrig? De har en bibelskole, så du sier. Er det mange elever på bibelskolen? Ja, så den bibelskolen drives ikke på samme måten i dag da. Nei. Men målet med bibelskolen det var å utruste kristne ledere til å kunne gå ut og starte opp nye menigheter, starte opp nytt arbeid. Mm. Og det fortsetter i dag da, utifra den store menigheten der, så blir det plantet mange nye menigheter i Øst-Ukraina. Så det er knoppskyting på landsbygda? Mm. Eller småbyer? Er det masse småbyer også? Ja, altså, i ukrainsk målestokk så er det småbyer. Ja. Så jeg husker jo når vi var nye der, så var det en som sa det, ved den byen vi bodde i da, er på 1,5 millioner da. Ja. Så var det en som sa det, skal dere være med på evangelisering til en annen by da, en liten by her i nærheten? Og vi tenkte liksom, ja da er det vel en by på 10.000 eller noe sånt da, som vi tenkte i norsk målestokk. Så kom vi der, så var det en by på 700.000 nesten. Det kan ta for en liten by. Ja. Så det er jo masse forholdsvis store byer da, sånn på mellom 50 og 100.000. Og i flere av dem er det startet opp menigheter. Mm. Hvordan er den økonomiske situasjonen i Ukraina? Er det fattigdom, slik som i Moldova, eller hva, jeg har vært i Moldova, sant? Altså, er det forferdelig fattigdom, eller er det kommet seg? Hvis du kommer til Kyiv eller til Kharkov, til en stor by, så kan første inntrykket være at her er det ikke så verst, liksom, for folk ser ut og går finkledd, og ja, det skjer, du ser masse flotte biler og sånt da. Så det er en liten prosent som er veldig rike, ca. 5% da, som de gjerne kaller nyrike. Og de er gjerne veldig velstående. Mange av de er rikere enn nordmenn. Men, og så har du en middelklasse da, som ja, de klarer seg, men de har ikke så veldig mye da. Og så har du en stor masse da, som er veldig fattige da. Der er blant pensjonisterne. Det er veldig mange av de lever på et minimum. Akkurat, for de er helt, de har ingenting selv. Det er staten som skal betale. Ja. De, og den pensjonen de får, den er så lav at den er nesten umulig å overleve på. Akkurat. Så de er avhengig av å ha en eller annen jobb på siden. De går gjerne på torg og prøver å selge noe, eller de har kanskje noen barn som støtter dem litt og sånt. Og hvis ikke de har det, så er de knapt nok til brød og vann, holdt det på seg. Så en del av misjonsarbeidet burde egentlig også vende seg imot pensjonisterne? Ja. Ja. Er de åpne for evangeliet, eller er de helt immunisert gjennom sovjettiden? Nei, ja, de er veldig åpne. Både, det finnes mange evangeliske kristne da, blant pensjonisterne, og veldig mange som går til den ortodoxe menigheten. Da. Mm. Så de vil søke Gud, virker det som. Ja. Det er jo spesielt kvinner da. Det er vel noe som er vanlig i mange land da. Men det, ja. Mennene er for så vidt så åpne da, men de kom ikke sånn til menigheten i Hopetal. Og siste spørsmålet hvordan reagerer de kristne i Ukraina på situasjonen slik den er nå? Er de redde, eller er de engstelige, eller er de sinte kanskje? Hva er situasjonen? Hvordan, ja.
De er sikkert både redde og engstelige og sinte. Altså folk reagerer forskjellig. Du har en liten del da, som er glad for det som skjer nesten, og som er etnisk russere. Da. Ja. Men de aller fleste de er veldig bekymret og veldig imot det som skjer. Altså det med at Russland griper inn. Ja. Ja, er de lykkelige for denne presidenten som måtte fly? Jeg tror de fleste er glad for at ikke han sitter lenger. Ja. Sånn da, for, ja. Men det er jo ikke noe sånn veldig typisk nytt lederskap som kommer inn og gjør noe nytt. Nei, altså, jeg snakket med ei fra menigheten der nede. Ja. De var overveldet over hvor mye de hadde fått til på så kort tid. Okay. Der nede. Så det virker som det. Ja, ja, så de var veldig positive til det som skjer da. Ja. Dette er jo bare midlertidig. Han er inne, han som er statsminister. Ja. Han er jo baptist, så det er interessant da. Akkurat. Og vanligvis har baptisterne veldig høy integritet, og det regner med at han også er da. Så jeg synes det er litt spennende. Akkurat, så det er håp for at en del av den kristne vekkelseskristne kan gå inn og skape, ta igjen noe av moral. Det håper jeg virkelig. For korrupsjonen er vel like utbredt da, som den er i Russland for øvrig. Mm, det er et av de mest korrupte landene, i hvert fall i Europa. Så, ja. Da sier jeg tusen takk for at du kom og fortalte litt om Ukraina, og du fikk høre også noe om situasjonen der nede. Korrupsjon og fattigdom gjør ikke situasjonen bedre når Russland går inn og tar makten. Det håper vi at skal være en parentes, og at det blir frihet for det ukrainske folket også. Takk for at du så på forum i dag, og nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner forum i dag. Det gikk nettopp en program i TV i NRK om jøder og muslimer, hvordan de har levd sammen i århundrer, like siden islam erobret Jerusalem i 638. Og det bildet vi fikk, det var følgende. Jøder og muslimer, de har fra århundre til århundre levd sammen fredelig og med muslimsk toleranse. Med noen nedturer og noen oppturer, sa de i dette TV-programmet, inntil staten Israel dukket opp. Det var den som gjorde at det ble krig i stedet for toleranse. Det er staten Israel som har skyld for at jødene de måtte rømme fra alle arabiske land. 1 million jøder bodde i 1948 i de ulike arabiske land. Ikke så veldig langt ifra hjemlandet sitt, Israel. Noen bodde noe fjernere oppe i Marokko, i Algerie, i Libya. Men de fleste de bodde innenfor noen få mils avstand i Irak, i Syria, Egypt og i Iran og slike steder. Ikke så veldig mange mil borte. Ikke verre enn Abraham i sin tid kunne klare de med kamel sin. Rett nok brukte han da noen uker. Men ferdselsveiene her er gamle og velkjente. Og jødene de var blitt sendt i eksil. Det skjedde alltid i Gamle Testamentet i tid i 721 og 586, da stormaktene gikk til angrep på lille Israel og tok mange jøder som alltid var frihetskjempere og aldri hadde vett til å gi opp friheten sin, og sendte i eksil som straff for at de hadde forsvart det lille landet sitt. Og så kom jo romerne. De kjørte befolkningen i nye eksil. Det skjedde første gang i år 70, det Jesus hadde forutsagt, at det skulle ikke bli sten til sten tilbake på tempelet.
Og så kom romerne og inntok byen, og en stor del av folket ble drept. Og masse ble solgt som slaver. Landet ble plyndret av den grådige romerske ørnen, og masse av folket havnet igjen i eksil. Så reiste jødene seg en siste gang under stjernesønnen Bar Kokhba, 132-135. Og da var den romerske ørnen så sint at han fløyde ned tempelplassen. Det skulle aldri mer bli noen jødisk eksistens der, sa keiser Hadrian. Og så var det masse jøder igjen som kom i eksil. Sånn har jødene havnet i de arabiske land, og her forteller altså myten som NRK og universitetene våre hele tiden serverer oss, at det var stort sett fredsommelige forhold, og det var ingen undertrykkelse. Det var toleranse fra muslimenes side overfor jødene med noen opp- og nedturer i alle disse århundredene. Stemmer dette bildet? Overhodet ikke. Vi har her i Norge i dag tatt for oss islamsk lære og historiebøkene. Vi har tatt hvert århundre for seg. Det har blitt mange slike århundrer der jødene har vært under muslimsk styre, like fra 600-tallet. Og de var hele tiden under Omars betingelser. Vi kunne godt ha lest Omars betingelser her. Og det er ganske harde vilkår. Det er at en jøde ikke har lov å forsvare seg hvis han blir angrepet av en muslim. Og angrepet ble de hele tiden. Hele tiden skulle de betale skatten sin. Og når de betalte den ekstra skatten sin, så ga kalifen, eller den muslimske lensherren, de et ekstra kakk i hodet som takk for skatten, og for at de skulle huske hva de var, mindreverdige mennesker under islam, dimyer. Og de kristne fikk akkurat samme rolle, og enden på visen det ble at jødedommen, som var størst i Orienten, mye mer enn 1 million mennesker på Jesu tid, den ikke vokste på 2000 år. Når staten Israel ble opprettet i 1948, så var de fortsatt 1 million. Men hadde de hatt normal befolkningsvekst, sånn som det var i mange arabiske land, så hadde de vært 100 millioner. Eller kanskje 200 millioner. Så hva hadde skjedd? Det var i hvert fall ikke toleransen, men det var en hårdhendt undertrykkelsespolitikk. Så dette er en myte, at det var muslimsk toleranse overfor jøder som tok slutt når staten Israel kom. Det som er sannheten er at da staten Israel kom, så fikk jødene et fristed de kunne flykte til. Et sted de kunne bo. Et land de kunne kalle sitt, der de ikke hele tiden ble forfulgt, desimert, utsatt for pogromer, berøvet alt de hadde, sånn som bølge etter bølge rullet i land etter land i den muslimske verden imot jøder, men også imot kristne. Først forsvant jødene, men nå er de kristne også i ferd med å forsvinne. De var majoritetsbefolkningen før muslimene kom på 600-tallet. Ved århundreskiftet for 100 år siden, så var de 20% av de som bodde i Midtøsten. Men så kom den nye islam, når kolonimaktene måtte trekke seg ut, og viste et ansikt av forfølgelse, av herrefolk. Og nå er det 2% kristne igjen, og den siste kirken i Afghanistan, den ble stengt, mens Amerika og NATO så på. Så mye om toleransen, om religionsfriheten som jøder og kristne har levd under. De har vært forfulgte minoriteter. Og sånne myter må ikke NRK noe mer eller andre TV-kanaler servere i beste sendetid. For de er grunnfalske. Omars betingelser var noe helt annet enn toleranse. Vil du lese mer om dette, så bestill et abonnement gratis. 5 uker gratis på Norge i dag. Ring 55 92 29 00, 55 92 29 00, så får du hele, vi skal trykke det 2 ganger, hele arket med Omars betingelser som jøder og kristne levde under. Gud velsigne deg som følger programmet.